Hei! I denne videoen så skal vi snakke om mikrofoner, litt om hvordan de virker, og litt om hvordan vi bruker dem. En mikrofon, den registrerer endring i lufttrykk. Lyd er, som du kanskje vet, variasjon i lufttrykk, og det er nettopp denne variasjonen i lufttrykket som mikrofonen registrerer. Det finnes mange ulike typer mikrofoner. Nå kan du kanskje spørre, hvorfor gjør du det, når vi tross alt har bare ett sett med ører? Men det har ikke lyktes oss å konstruere en mikrofon som kan dekke alle områder på samme måte som våre ører gjør. En del av den forklaringen kan kanskje være at når vi lytter til ting, så er det ikke bare våre ører vi bruker. Vi bruker også vår hjerne til å tolke sanseinntrykkene, til å filtrere sanseinntrykkene. Når vi gjør lydopptak med en mikrofon, så fjerner vi mye informasjon som gjør at vi ikke på samme måte kan bruke vår kognisjon til å forstå lyden. Så du kan godt si at en mikrofon er dum. Så vi har mange typer mikrofoner, og en trent lydtekniker, han har kanskje en samling av mikrofoner, noen som fungerer godt til ett område, og andre som fungerer godt til andre ting. Akkurat som en kokk har mange krydder, noe til det ene og noe til det andre. En slags palett av ulike muligheter, bruker lydteknikeren. Vi skal se på to typer mikrofoner. Vi skal se på dynamisk og kondensator. La oss begynne med dynamiske mikrofoner. Vi ser et eksempel på en her. Ja, det kan vi komme tilbake til. Her, de dynamiske mikrofonene, de er generelt sett robust. Og nå snakker jeg veldig generelt, for det finnes unntak her altså. Men generelt sett, de er robust. De tåler en del håndtering uten at de går i stykker. Du kan ha den liggende i baggen og dra den med deg rundt uten at den går i stykker. De tåler også ganske høyt lydtrykk. Det betyr at du kan plassere den tett på en lydkilde som avgir høyt lydnivå, og den vil likevel kunne gjengi den lydkildens lyd uten i alt for stor grad å forvrenge lyden, det vil si endre lyden. Et minus med dynamiske mikrofoner er at de ofte har en mangelfull gjengivelse av de høye frekvensene. Diskanten blir litt daffere, litt avrundet. Vi skal komme tilbake til det. De leverer også relativt lite strøm, det vil si de har lavt utgangssignal. Så en svak lyd kan bli ganske støyfull hvis du bruker en dynamisk mikrofon til å fange opp denne lyden med. Her ser du et skjema, et bilde på hvordan den dynamiske mikrofonen virker. Og den forklarer oss noe av dens gode sida og ikke fullt så gode sida. En mikrofon er rett og slett et kraftverk i miniatyr, i hvert fall en dynamisk mikrofon. Her ser du en mikrofon. Det er en dynamisk mikrofon, Shure SM58. Inni den så er det et lite membran. Det er en tynn plastskive som vibrerer når lufttrykket varierer. Så når lufttrykket varierer, så flytter membranen seg fram og tilbake. Membranen sitter som en plastskive her, foran i mikrofonen her. Den varierer altså mens jeg nå snakker. På tegningen her, så har vi membranen her. Vi ser den på tvers, og den er gjennomskåret. Så den stripa her, det er membranen. Den vil variere hvis det er lyd i rommet. Variere, altså dens plassering vil variere. Den vil flytte på seg. Den vil gå fram og tilbake. Til membranen er det festet en spole. Den sitter fast her til membranen i to punkter, eller sannsynligvis en ring. Spole, altså det er en tynn kobbertråd som er spunnet rundt og rundt. Den ene enden av kobbertråden er tatt ut her, går her sånn. Og den andre enden er tatt ut her og går dit. Denne spolen da, den sitter i en magnet. Her sånn er det en kraftig magnet. Når en bevegelig spole beveger seg i et magnetfelt, så induseres det en strøm. Det betyr at det mellom de to endene av kobberledningen faktisk blir en potensialforskjell.
Det skapes en strøm. Det er veldig lite strøm det er snakk om. Men nok strøm til at vi kan koble den til et lydkort, for eksempel, med en mikrofonforsterker, og spille inn denne strømvariasjonen. Og den strømvariasjonen er analog med, det vil si tilsvarende, med variasjon i lufttrykk. Så mikrofonen har oversatt variasjon i lufttrykk til variasjonen i elektrisk spenning. Og så lagrer vi denne variasjonen i elektrisk spenning og får en representasjon av lyden. Svært enkelt og solid og greit prinsipp for å lagre lyd, eller for å fange lyd, da. Og det er slik den dynamiske mikrofonen virker. Enkelt og greit. Ja, her er bildet av Shure SM58. Visstnok en av de mest solgte mikrofonene i verden. Her er et bilde av frekvensgangen for denne mikrofonen. Ja, det bildet her, da, det skjemaet her viser oss frekvens i den horisontale aksen. Så her har du 20 hertz, det vil si den dypeste frekvens et menneskelig øre kan oppfatte. Her har vi 20.000 hertz, som er den høyeste frekvens vi kan oppfatte. Den aksen her, den vertikale aksen, viser relativ respons i dB, altså en slags variasjon i lydnivå. Og den linja her viser oss mikrofonens frekvensgang. La meg prøve å forklare. Altså, ved 200 hertz så vil mikrofonen gjengi lyden med det her lydnivået, mens frekvensen 60 hertz vil gjengis nesten 10 dB, ja, kanskje rundt omkring 8 dB, svakere enn 200 hertz. Så dype frekvenser, 60 hertz, gjengis 8 dB svakere enn frekvenser rundt 200 hertz. Du kan si at mikrofonen preger eller farger lyden ved at den gjengir de dype frekvensene svakere enn de frekvensene som ligger rundt 200 hertz. Så ser vi litt lengre opp i frekvensområdet, en plass mellom 300 hertz og 1000 hertz, så er det en liten demping. Så en lineær akkurat mellom 1000 hertz opp til 2000 hertz, så får den en markant forsterkning her. Ikke minst her, sånn fra 2, 3, 4000 hertz og til 6000 hertz, hvor den har et fall igjen. Så den har et slags fingertrykk, en egen karakter, en måte å prege lyden på. Nå kan du kanskje tro at det skyldes en svakhet, men det er nok en villa karakteristikk. Det er noe produsenten har ønska å bygge inn i mikrofonen. Grunnen til at de har bygd inn det sånn, det er at det er en mikrofon laga for tale eller sang. Og hvis man forsterker det frekvensområdet rundt her, så håper man at det skal bli tydeligere tale. Mange av lydene som gir oss diksjon, som gir taletydelighet, ligger i frekvensområdet mellom 2, 4, 5, 6, 7000 hertz. Så det er en villa frekvensgang. Så ser vi at vi har et markant fall fra 10.000 hertz og oppover, altså den øverste oktaven i lydbildet. Det kommer nok av begrensningene i konstruksjonen. Måten mikrofonen virker på, gjør at vi får det fallet her. Det er rett og slett membranen og sporens masse som gjør at membranen ikke er kjapt nok. Og høye frekvenser er jo hyppige lufttrykksendringer. Så hvis membranen skal være med på de, så må den endre retning veldig ofte. Men membranen er såpass tung pga. sporen og andre ting at den ikke er i stand til å henge med på de veldig raske lufttrykksendringene. Så det er altså en begrensning ved dynamiske mikrofoner. Og jeg snakker igjen veldig generelt, at de gjengir de høye frekvensene litt dårligere sammenligna med f.eks. kondensatormikrofoner. La oss se litt på kondensatormikrofoner. Vi har et bilde av en her. Altså, nå ser ikke alle kondensatormikrofoner slik ut. De kan til og med ligne på det her, altså den dynamiske. Men du må vite om det er en kondensator eller en dynamisk for å kunne si om det er det. Kanskje står det på dem, kanskje gjør det det ikke. La oss se litt generelt på dynamiske, unnskyld, på kondensatormikrofoner. De har generelt sett bedre frekvensgang
enn dynamiske mikrofoner. Med bedre så mener jeg at de kanskje gjengir diskanten bedre og bassen bedre. De er mindre robust. Som vi skal se, så er det bygget inn noe elektronikk i en kondensatormikrofon. Det gjør den litt mer ømfintlig. Den tåler ikke like hardhendt behandling som en dynamisk mikrofon. Den trenger faktisk strøm, eller det vi kaller ladespenning, for å fungere. Så den må via mikrofonledningen få strøm. Av og til kalles det også 48 volt eller phantom power. Så skal du bruke en kondensatormikrofon, så må du sørge for at det utstyret den kobles til kan levere den strømmen. Her er virkemåten. Vi skal ikke gå veldig nøyaktig inn på den forklaringen her. Den er litt mer komplisert enn for den dynamiske. Men det viktige det er at til membranet her, som er ja, tverrskåret her, da, vi ser det som en tynn stripe, så er det ikke festet noen spole, slik som hos den dynamiske mikrofonen. Det gjør at membranet er mye lettere. Det kan bevege seg mye lettere. Det blir kjappere. Ergo kan det snu retningen oftere og igjen gi de høye frekvensene bedre. Det er en membran her, en tynn plate, ofte bestående av et elektrisk ledende materiale. Det kan være metallbelagt plast eller noe sånt, eller kanskje også tynt metall. Bak det er det også en plate som står fast. Så når det er lyd i rommet, så vil membranen her bevege seg raskt fram tilbake, og avstand mellom membranen og plata bak vil variere. Og det er det at den avstanden varierer, som gjør at vi kan ta ut informasjonen om hvordan membranen varierer, og derved ta ut informasjonen om lyden i rommet. Ja, vi går ikke mer inn på den konstruksjonen nå. Her er bildet av en ofte benyttet kondensatormikrofon, Neumann U87. Og her har vi et skjema over U87s frekvensgang. Hvis vi sammenligner U87 som er øverst i bildet her med den dynamiske SM58, så ser vi at frekvensgangen for U87 er mye jevnere. Det er få varianter her i mellomtoneområdet opp til diskanten. Det er en rett linje. Den har ikke helt rett frekvensgang, for vi har et markant fall i bunn, eller markant er kanskje feil å si. Vi har et fall fra 50 Hz og nedover, så gjengir frekvensene dårligere. Men hvis vi sammenligner med SM57, så gjengir bassen langt bedre. SM58 har et tidligere fall, og det er mer markant, et brattere fall. På samme måte ser vi at i diskantområdet, i de høye frekvensene, så går U87 lengre opp før den dropper. Den har en heving her i diskanten, men det er lengre opp i diskantområdet altså. Så noen vil kanskje si at det er en mer naturlig gjengivelse, fordi den gjengir hele vårt hørbare frekvensområde på en bedre måte enn den dynamiske. La oss høre på noen eksempler her nå. La oss først høre på et eksempel hvor en person leser inn i en dynamisk mikrofon. This is the sound of a dynamic mic. It happens to be the Shure SM58, a mic that's commonly used in recording vocals, guitars, and in fact for recording just about anything in the studio and on stage. Notice the overall gutsy and rugged character that it gives to my voice. The frequency response generally isn't flat. In fact, this mic has a pronounced mid-range peak and has a reduced high-end transient response. Og så kan vi høre på kondensatormikrofon. This is the sound of a condenser microphone. It happens to be an AKG C3000. Notice the overall clarity of the voice and the openness of the sound. That's one of the general characteristics of a condenser microphone. Also, notice the high-end transient response, that's part of the sound. Det er viktig at du bruker et godt hodetelefonsett når du lytter til det her for å kunne høre de små nyanseforskjellene, for det er ikke så veldig store forskjeller, men det er noen forskjeller der. Kondensatormikrofonen er litt krispere, tydeligere, skarpere, mer diskant, også en fylligere bunn, mens det dynamiske er mer punchy, mer trøkkete i mellomtonen. Gå gjerne tilbake nå,
i animasjonen her, eller i videoen, og lytt en gang til og sammenlign for å høre forskjellen. Og bruk gode hodetelefoner. La oss snakke litt mer om mikrofonenes karakteristikk. Med karakteristikk så mener vi blant annet retningsfølsomhet, men også at de oppfatter eller gjengir lyd som kommer fra ulike retninger på forskjellig måte. Vi har forskjellige karakteristikker. For eksempel kardioide. En kardioidemikrofon, den gjengir lyden som kommer forfra mikrofonen best. Altså i det området her. Hvis vi snur den figuren opp ned, så ligner den kanskje på et hjerte. Der har navnet kardioide. Den er ikke døv for lyd som kommer bakfra her sånn, bak mikrofonen, men lyden blir gjengitt dårligere eller svakere. Det er ikke bare lydnivået som vil variere. Lyden som kommer off-axis, som man sier på engelsk, eller utenfor det området her, da, den vil også ha en annen frekvensgang. Typisk mindre bunn og topp, mindre bass og diskant. En annen karakteristikk kan være kulekarakteristikk. I teorien så vil da mikrofonen gjengi lyd fra alle mulige retninger på samme måte. Likt lydnivå og lik frekvensgang. Jeg sier i teorien, for det vil kanskje variere litt, så ja, nok om det. For å presisere, altså, karakteristikk gjelder både lydnivå og frekvensgang. Det er viktig å få med seg, for det kan man komme til å glemme og tro at det er bare lydnivået som varierer. La oss se litt videre på nærtaleeffekt. En mikrofon med retningskarakteristikk, altså kardioidekarakteristikk, den får en markant bassheving når du plasserer mikrofonen tett på lydkilden. Hvis jeg nå for eksempel går veldig tett på mikrofonen her, så blir det mer bass i lyden enn når jeg går lengre unna. Det gjelder både stemme og instrument. Så går man tett på, så får man en fylligere lyd, vil noen si. Mer bass. Det vil mange sangere like. Man får en større stemme. Men vit at det er slik, og utnytt det. Hvis du ønsker en fylligere lyd, så plasserer du mikken tett på. Ønsker du å unngå akkurat det der, så må du plassere den litt unna. Hvor tett du må gå på, det vil variere fra mikrofon til mikrofon. De har ulike karakteristikk. Så, mot slutten, litt om plassering av mikrofonen i forhold til lydkilde. Når vi bruker mikrofoner i et rom, er det ikke bare direkte lyden vi fanger opp. Vi fanger opp også refleksjoner. Hvis du har en lydkilde i et rom som utstråler lyd i alle retninger, så vil noe lyd ta den korteste veien fra lydkilden til lytterens øre. Noe lyd vil bre seg i andre retninger, reflekteres av rommets objekter, for eksempel vegger, tak, vinduer, gulv og så videre. Kanskje reflekteres flere ganger også. Og så nå lytterens øre. Den lyden som har blitt reflektert, den har tilbakelagt en lengre distanse enn lyden som tar korteste vei, altså direkte lyden. Når den tilbakelegger lengre vei, en lengre distanse, så blir den forsinket. Så den kommer som et lite ekko. Først direkte lyden, så ekkoet eller refleksjonene etterpå. Når vi snakker i et rom eller lager lyd i et rom, så får vi svært mange refleksjoner. Mange ekko. De her er så tett at vi oppfatter dem som en kontinuerlig etterklang. Vi kaller det ofte romklang. Så de aller, aller fleste rom har en romklang bestående av mange, mange, mange refleksjoner eller ekko, som vi oppfatter som en kontinuerlig klang, altså. Det er rommets størrelse og objektene i rommets hardhet eller masse som bestemmer rommets akustikk, det vil si hvilke refleksjoner vi får. Om vi får mange refleksjoner, om det tar lang tid før romklangen dør ut, og så videre. Et stort rom med harde flater vil gi mye etterklang. Tenk for eksempel på en steinkirke. Hvis du spiller i en steinkirke, så vil du ha mye etterklang.
Det vil være rik etterklang, fordi det vil være både diskant og bass, og etterklangen vil vare lenge. Hvis du derimot spiller i et lite rom med myke eller porøse flater, så vil du få en kortere etterklang, fordi refleksjonene kommer kort tid etter direktlyden, og du vil få en mattere etterklang, fordi de porøse flatene absorberer mye av lydenergien og reflekterer dermed lite. Så rommets størrelse og flatens utforming har stor betydning for akustikken. Dette er noe vi må vite og utnytte når vi gjør lydopptak med mikrofoner. Det er avstand mellom lydkilden og mikrofonen som bestemmer hvor mye direkte lyd eller etterklang du får. Eller sagt på en annen måte, balansen mellom direkte lyden og romklangen. Kort avstand mellom lydkilden og mikrofonene gir mer direkte lyd fra lydkilden og mindre refleksjoner. Det vil si mer av instrumentet og mindre av romklangen. Større avstand mellom mikrofon og lydkilde gir mer refleksjon fra rommet. Noen vil si at det er en mer naturlig etterklang. Med naturlig så mener man her kanskje vanlig. Fordi når vi lytter til et instrument, så hører vi vanligvis både instrumentet og refleksjonene. Uten at vi nødvendigvis er så bevisst at vi hører både refleksjoner og direkte lyden. Men det er det som er naturlig, og det er det de fleste vil oppleve som naturlig. Altså. Når det er sagt, det kan være vel så spennende å plassere mikrofonen tett på lydkilden, og høre hvilken lyd man da fanger. Det vil si man kan bruke mikrofonen som et mikroskop og gå tett på, og høre om det oppstår noe interessant da. Når du skal plassere mikrofonen i forhold til lydkilden, så er det også viktig å huske på at en lydkilde utstråler ulik lyd i ulike retninger. Her er noen utstrålingsdiagrammer fra Meyers bok om elektroakustikk. Den viser at en cello utstråler ulik lyd i ulike retninger. Det bildet her, det viser at vi har mer lydenergi i området rundt 200 Hz i den sektoren her, foran celloen altså, enn bak celloen. Men det bildet her viser at vi har mer lydenergi i området rundt 250 Hz bak musikeren enn foran. Så det er altså litt forskjellig lyd foran celloen og bak. Eller over og under og så videre. Så det klinger faktisk litt ulikt over, under, foran og bak celloen når personen sitter og spiller på den. Det må vi forholde oss til når vi plasserer mikrofonen. Skal vi plassere den foran, bak, over, under og så videre? Her må du prøve deg fram. En rutinert lydtekniker, en bevisst musiker, prøver ut de ulike mulighetene og danner seg et bilde av ulike mikrofonplasseringers styrker og svakheter. En rutinert musiker vet hvor man skal plassere mikrofonen for å fange akkurat den lyden man ønsker. Og her er det erfaring som gjelder. Prøving, feiling og trening. Så, for å runde av denne videoen. Nå fikk du vite litt sånn teori om mikrofoner, om romakustikk og om plassering. Men det viktigste er å prøve seg fram, og det er det du skal gjøre nå. Nå skal vi gå løs på noen praktiske øvelser om plassering og bruk av mikrofoner. Så, vi er så fast.